Du er hjertelig velkommen til at lytte til morgendagens CD fra sidste person, hvor også min røst er med. Du lytter da til evangelist Torkel Terkelsen, og budskabet denne gangen er fra et møteopptag her i Nardus Grimstad 17. februar 2008. Og budskabet er fra 2. Timoteus 1. kapitel, vers 12. Så tror jeg budskabet vil gi deg den visshet og den trygghet som bare en bibelsk frelsesopplevelse kan gi, og at all frykt og tvil på din stilling i Kristus og ditt evige ved og vel, det skal vike all frykt, og du skal kunne si med Paulus: jeg er fullvis på at han som begynte den gode gjerning, han skal fullføre den inntil Jesu Kristi dag. Så Gud velsign deg mens du lytter, og ta imot disse livgivende ordene fra Bibelen. Siste måned har vært hektisk med mye reisevirksomhet og møter, både i inn- og utland, og jeg har vært i flere land. Gode rapporter kommer også inn hele tiden fra de mange som møter Jesus gjennom møtene og forkynnelsen, og de som lytter på CD-ene. Daglig så ber jeg for folk over telefonen, og mange syke har blitt helbredet, og mange andre problemer, de er blitt løst i Jesu Kristi navn. Og det er du en del av, for du er med og ber for meg og for tjenesten, og Gud gir den visdom som da trenges, og som gjør at mennesker får hjelp. Så nærmer det seg jo påska, og det blir storinnrykk på Ågetun. Flere av dere får jo forresten denne CD-en mens dere er på stevne. Jeg er spent på hva Herren har berett for oss, også til dette stevne. Påskestevnene bruker å være blant de aller største stevnene og høytiden som vi har, og et underbart fellesskap også på det sosiale området. Så om du ikke har bestemt det enda, så bestem deg for det å komme til Ågetun og være der hele påska. Enda så ligger det mye snø på lærstedet, men alt vil være klappet og klart til stevne, og mange setter inn krefter for å få ryddet vekk snø og få skuffet de forskjellige veiene. Jeg har ikke fått tid denne gangen til å forfatte noe nyhetsbrev, så det får bli til neste måned, tror jeg. Så vil jeg bare takke dere som så trofast støtter tjenesten i bønn og offer, slik at både her hjemme og på misjonsfeltet i Kenya så lyder budskapet, og alle regninger blir betalt, og alle forpliktelser, alt som vi har lovt å støtte med til skolen der ute i Afrika og de innførte vitten og alt det andre som du vet om, det blir sendt punktlig til de alle sammen. Jeg har i de ukentlige bibeltimene her i Grimstad tatt opp igjen Johannes' åpenbaring. Vi hadde et avbrekk noen måneder hvor jeg gikk gjennom Filippa-brevet, men tiden er nå inne til å gå videre med denne siste boka i Bibelen. Om du ikke allerede har tegnet deg som fast mottaker av disse bibeltimene, ettersom de kommer ut og Liv redigerer dem, så kan du bare ringe, si fra til Liv Vestli, telefon 372 59 59 3. Så blir du med på å få disse viktige budskapene tilsendt månedlig. Gud velsigne deg mens du lytter på denne månedens CD i Jesu navn.